Jeg synger en sang på færøysk nu. Teksten kommer som litt oversatt på veggen her. Det handler om det her, hvis din vei går i mørke. Du går i mørke, og du finner ikke noe håp. Du finner ikke noe lys foran deg. Om bølgene de bryter rundt omkring deg. Og du føler det, du langt vekk fra alt. Så sier de, Jesus, ja Jesus, han ser deg der hvor du og han vil redde deg. Om lei du liker i myskre, I vel I ljøs fire stav. Om brått og vanda til høyta frart fra landet og nast og hav. Jesus, ja Jesus, her du Fejen hjelper han tær, å Jesus, værst vi honom, du bjerga vår høy. Tær sjålen bjerge at vinna, som Se du kaos med de Jesus, ja Jesus, eu sou indiscreto, além